Hei! Så bra at du ser på Safari Barn TV i dag. Her er vi, og vi skal være her en hel time, og det gleder vi oss til. Det er en litt spesiell sending i dag, fordi en av programlederne har bursdag. Men aller først, så må vi jo høre hva som er dagens tema. Vi skal jo ikke feire bursdag en hel time, men vi må jo huske på bursdagsbarn også. Men nå er det tid for tema. Og da sier jeg bare over til Nora Helene. Dagens tema er den gode hyrde. Ja, Eva, var ikke det koselig? Ja, begge to. Begge to var med. Det var koselig, og hørte dere dagens tema? Dagens tema er... Hva er dagens tema? Josefine vil si det. Josefine, hva er dagens tema? Den gode hyrde. Den gode hyrde, det er dagens tema. Det skal vi lære mer om i dag. Men aller først, så må dere jo få greie på hvem som har bursdag i dag. Eva, det er ikke du som har bursdag. Nei, bare på torsdager. Bare på torsdager? Ja. Hvem er det som har bursdag i dag, Eva? Det er Helge. Helge har bursdag i dag. Og da synes jeg vi må synge litt bursdagssang. Oi, oi og meg. Blir du med og synger, Eva? Å, ja. Ja. Fort. Da synger vi fort. Fort. Hurra for deg som fyller ditt år, og deg vil vi gratulere. Hei. Alle i ring omkring deg, vi står og ser hva du vil marsjere. Hei. Bokken ikke deg, du og så kring, danse for deg med hoppet sprøtt og spring. Ønsker deg hjertet, alle gode ting og synes, så vil du mer. Gratulere. Tusen takk. Hvordan er det å ha bursdag når man er på TV da? Jo, det er jo mange gjester da. Veldig det er veldig gjester. Hyggelig. Ja. Når man blir så... Hæ? Du må ikke si hvor gammel du er. Får ikke lov å si, er det flaut eller? Nei, men det skal vi ikke si altså. Det er ikke flaut det. Nei, det er ikke flaut. Nei, men vente det litt da. Det må du vente litt med. Du, nå skal vi høre en sang snart. Og den sangen, den handler om dagens tema. Så Synnøve. Du, vi skal jo høre den sangen nå, og vi skal gjøre masse mye spennende i dag. Du skal være med på aktivitet og sånn. Men den sangen, hva heter den? Sangen heter 99, og er laget av Seven. Ja. Men de har en solist som du syntes jeg burde nevne spesielt, og hun heter Ane. Og jeg tror vi bare rett og slett hører på sangen. Ja, ja vi hører på sangen. Ja. Over til sangen. Lite lam
Ja, altså, det var jo veldig bra at den sangen kom nå, fordi den handler om gjeterne. Ja. Og hyrder. Og når det hyrder, så det... En hyrde må ha... Sauer, ja. Sauer. Og en hyrde passer på sauerne sine. Og det å passe på, det betyr å ta, passe på at... Ja, beskytte de og gjøre sånn at de ikke kommer bort til farlige ting. Overlever. Og tenkte at det skulle vi gjøre i dag. Både gi noen råd om å ikke komme bort til farlige ting. Og så ble vi inspirert av sauer. Og det vi får av sau, det ull. Det ull. Og ull sånn mykt og godt, og så blir det varm, og så når det ute, så kan du svette i det, ja. Og så blir du likevel ikke kald. Så blir du holder det varm. Men ull har mange egenskaper. Ja. Nå har vi alltid, et lite eksperiment her. Fordi når du ute, så kan det hende at du ved et bål, eller ved en grill, og så har vi på oss tøy. Og dette er litt sånn farlig å gjøre selv, så vi har fått tatt alle sikkerhetsregler. Vi har vann, og vi har brandsikre murstein, som bygger pipe med, og stål. Og så har vi tatt med 4 tøystykker her. Det ene er selvfølgelig ull. Ja. Ja. Vet du hva det er? Lin. Lin det, ja. Vet du hva lin lager seg? Tråd. Tror, ja, men lin faktisk en plante. Linplanten. Så den lagd av en plante, og så det... Bomull. Bomull veldig mykt og godt. Og vet du hva det lagd av? Ull. Bomull, det også en plante. Og så har vi... Dette her Ja, ikke sant? Dette her sånn... Juksestoff. Ja, altså det er sånn... boblestoff, du har boblejakker med det, ikke sant? Holder godt på varmen, og det egentlig sånn plastikk. Og det laget av olje. Nå skal vi se hvordan dette brenner. Vi har 3 fyrstykker. Ja. Så vi må... Må vi passe på litt? Passe på hva vi bruker. Får vi rope på mer, da? Da kan vi prøve å tenne på de 2 plantene. Vet du at brenner planter, eller brenner ikke planter? De brenner, gjør det ikke det? Jeg har hørt om skogbrann før. Det det jeg visste, altså. Og det å komme nær bål med sånn lin og bomull, det kan være litt farlig. Så det må vi være forsiktig med. Vær forsiktig med bål uansett. Men nå har vi 3 pinner, da. Så kanskje vi burde ta litt vann over dem. Skal vi ta vann? Så uansett om vi har bål, så må vi ha vann. Der var fyrstikken. Så var det den, hva heter den? Boblestoff. Ja, boblestoff. Plastikk, olje. Du fikk vann og vann. Der, ja. Skal vi se hvordan det går med den? Oi. Og det sånn, oi. Oi. Smelter. Og det hørte jeg. Hvis den smelter på huden din, så gjør det veldig vondt. Så er det ull igjen. Det kom fra dyra. Gi deg. Oi, ser du det? Den smelter den nå. Den brenner. Ja, det funker ikke. Vet du hva vi tror? Vi har lært i dag. Hold deg unna bålet. Vet du hva? Hør på hyrdene. Hør på de som kan dette her, altså. Det lukter brent hår. Vet du hva? Nå setter vi over til nyhetene, fordi du har sagt noe om den gode hyrde. Ja. Så, hva sier vi da? Over til nyhetene. Velkommen til nyhetene. Ja, så er vi her igjen da. Ja,
I dag er tema den gode hyrde. Nemlig! Nå skal vi lære om hva i all verden er det? Bibelen forteller mye om hyrder. Og hvor da? Vi har for eksempel hyrdene på marken. Å ja! Som fikk se englene på himmelen da Jesus ble født. Jula! Ja. Vi har sånn hyrder i julekrybben. Helt riktig. Kong David, han var hyrde. Hvem? Kong David. Du, men ja. Hva er egentlig hyrder? Hyrde, det er egentlig det samme som gjeter. Å ja, hva er det? Jobben deres, det er å passe på dyra. Å, det vil jeg gjøre. Sitte med lammene på fangene. Å, så koselig. De passer for eksempel på sauer. Ja, det er koselig. Små lam. De skulle passe på at de fikk nok mat. Ja, så koselig. Ja. Og de skulle jage bort rovdyr. Ja, så koselig. Det er jo farlig! Ja, men de må jo gjøre alt for dyra. Ja, at de skal overleve. Ja. Og de måtte passe på at ingen gikk seg bort. Ja, det er viktig. Jesus sier om seg selv at han er den gode hyrde. Ja. For hvem? For oss. Han er en som ikke løper sin vei når farlige dyr kommer. Sånn som grevling. Ja. Han bryr seg om hver enkelt av oss. På at alle skal få, og at alle skal få alt det de trenger. Men betyr det at vi er sauer? Det betyr at vi er sauer for Jesus. Dagens vits. Bestemor skulle teste lille barnebarn. Vet du hva som har fire bein og kalles menneskets beste venn? Ja, selvfølgelig. Alle vet det. Barnebarnet svarer. Ja, bestemor. Det er sofaen. Var ikke den bra? Nei, det er ikke sofaen. Jo. Dagens tips. I dag finnes det ikke så veldig mange hyrder. Men vi kan være en type hyrde for husdyrene våre. Ja, det er lurt. For de trenger masse stell. Og mange har jo dyr hjemme. Ellers skal du sikkert dra bort til en venn eller noe sånt, hvis de trenger... Pass når de er på ferie eller sånn. Vi må ikke glemme å passe på. Og noen ganger er det ikke så veldig lett å passe på dyra. Haha, nei. For det lover vi kanskje når vi vil ha en marsvin. Jeg skal skifte buret hver dag. Og så, du blir veldig lei av det etter hvert. Det er skikkelig spennende når du får den med en gang, og det er skikkelig gøy. Og... Men vi må passe på. Vi må være hyrder. Alle husdyr, de trenger jo rent vann og riktig mengde med mat og... Hver dag! Ja, hver eneste dag. Hver eneste dag! Og mye oppmerksomhet. Masse kos! Helt riktig. Vær en hyrde! Vær en hyrde. Og du, ja. Dagens bibelord. Johannes 10, vers 14-15. Jesus sier, «Jeg er den gode hyrde. Jeg kjenner mine, og mine kjenner meg.» Like som Faderen kjenner meg, og jeg kjenner Faderen. Jeg gir mitt liv for sauene. Nå er nyheten slutt. Tusen takk for oss. Så da tror jeg vi bare gjør det, og den sangen... Der er det mye sunne grønnsaker. De heter VeggieTales, rett og slett. Og her så er det en som har mistet kosten sin. Nei, ikke det, børsten sin faktisk. Og det er det sangen handler om. Hvor er børsten min? Over til sang. Og nå er det tid for dumme sanger med snurken. Den delen av programmet hvor snurken synger en tåpelig sang. Teppet går opp i det snurken etter å ha tatt morgenbadet sitt, leter etter hårbørsten sin. Men den er borte, så snurken roper. Og hvor er min børste? Og hvor er min børste? Og hvor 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 er min børste? Etter å ha hørt ropene gjør Paps drue sin entré. Paff og litt pinlig berørt av å se snurken i et håndkle, tar han seg sammen og melder følgende. Jeg tror jeg så en børste inni der. Så
Så der min børste. Så der min børste. Så der, ja, der, hvor da, og der er sånn, hvor da, og der, ja, der, og der min børste. Etter å ha hørt hans glade utrop kommer Junior Asparges inn på scenen. Paff og litt pinlig berørt av å se snurken i et håndkle, tar Junior seg sammen og melder: Hva skal du med en hårbørste, du som mangler hår? Snurken blir sjokkert, for tanken har aldri slått ham før. Mangle hår, hva vil dette si? Hvordan skal det gå med ham? Og hva med hårbørsten hans? Snurken grubler. Mangler hår til min børste. Mangler hår til min børste. Jeg mangler, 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 mangler hår til min børste. Etter å ha hørt grublingen kommer tomaten Tom inn. Paff og litt pinlig berørt av å se snurken i et håndkle, tar han seg sammen og tilstår følgende: Snurken, den gamle hårbørsten din, ja, du bruker den jo aldri, du trenger den egentlig ikke, så, ja, beklager, jeg visste jo ikke, jeg ga den til fersken. For han har hår. Det føles som et stort tap. Snurken vakler og hulker. Farvel, gamle børste. Farvel, gamle børste. Farvel, farvel, level, level. Ja vel, ja vel, jeg vet jeg mangler hår til min børste. Etter å ha hørt hulkingen kommer fersken inn, også i et håndkle. Både snurken og fersken blir litt pinlig berørt av å se hverandre. Glad for snurkens gavmildhet, uttrykker fersken sin takk. Takk for hårbørsten. Ja, så kom det noe godt ut av det. Fersken forlater scenen. Snurken smiler, men føler seg fortsatt knyttet til hårbørsten. Og roper: Pass godt på min børste. Pass godt på min børste. Pass godt, ja, mer enn godt. Pass godt i mange, mange år. På min børste. Så endte det godt. Ja, det var en morsom sang. Passet veldig godt når det er konkurranse om pappa sin, hvor gammel pappa er. Ja. Med en sånn morsom sang etterpå. Du, vi skal lage et drikkedag. Et drikke som er gult. Kan du ha mer? Ja. Så vi driver og skjærer opp masse appelsiner. Og så har vi funnet ut at Helges yndlingsfarge er gul. Det visste jeg faktisk ikke. Derfor lager vi liksom gul mat i dag, sånn at det blir litt sånn bursdagsfest for han da. Så da er det appelsiner, så vi driver og skjærer opp, så fine. Da er vi i gang. Men det er litt viktig å få alt det hvite på appelsinen, ikke sant? Ja. For det kan bli litt bittert. Det gjør vel ikke noe om det er litt grann? Litt grann gjør det ikke noe også, men mye er ikke så leit. Du har mange appelsiner har du laget til nå? En. En, og så holder du på den andre? Ja. Ja, skal vi se. Da er jeg nesten klar med en her. Skal jeg dele den i to, så deler du opp resten, eller? Jeg bare deler den. Fordi at det er litt sånn langt for meg, og så er det... Det er jo sånn at appelsiner har jo masse sånn kraft i seg, så nå blir det en god smak. Denne drikken vi lager, den skal egentlig ha yoghurt i seg. Ja. Og så er det det at pappa tåler jo ikke melk. Og så har jeg fått tak i yoghurt uten melk. Men den er jo blå og lilla. Så vi får jo ikke gult drikke det. Vi skulle jo ha laget gult, det er kult. Da kaller vi lilla drikke, da. Vi kan lage lilla etterpå. Men vi prøver litt med havremelk i stedet. Det synes pappa er veldig godt. Er du klar der? Snart. Da tar vi... Ja, nå har vi masse appelsiner. Så har vi litt havremelk. Det er nesten som jus, ser det ut som. Men... Og så må vi ha noe litt søtt oppi. Og så Helge er veldig glad i honning også. Så derfor så tror jeg vi tar litt honning oppi. Dette her blir spennende. Tror du han liker det, eller? Vi håper det. Skal vi se om vi får til å få litt av den honningen oppi. Tror du det vil oppi? Bruk kniven. Litt av kniven. Så kan vi smake til etterpå, hvis ikke det er nok. Tror du dette er bra? Ja. Jeg tror vi prøver. Ok, vi setter lokket riktig vei. Ja. Sånn, klare? Ja. Kjempebra. Nå kan du stoppe. Skal du smake litt, eller? Ja. Og kjenne om den er søt nok, for han liker jo ganske søtt, da. Kjenne.
tror vi har litt mer. Litt mer. Du, mens vi gjør oss ferdig med denne drikken, så skal dere få se en animasjon. Og den animasjonen, den handler om den bortkomne sauen. Så da sier jeg bare over til animasjon. Kan du ta litt mer? Sauen som gikk seg bort. Her er en bonde. Han har 100 sauer. Han teller sauene sine. 1, 2, 3, 4, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99. 99? En av sauene hans mangler. Hvor har den gjort av seg? Ikke her. Den er ikke hønsehuset. Ikke her. Ikke her heller. Den er ikke bak høystakken. Ikke her. Ikke her. Den er ikke under hekken. Nei, den er borte. Hele dagen leter bonden etter sauen sin. Han klatrer oppover fjellsider og snubler over steiner. Han kravler gjennom tornekratt. Tornene river ham opp. Han er sulten og trøtt. Og sliten i beina. Men han gir seg ikke. Til slutt finner bonden sauen sin. Den har falt i elva. Bonden hopper ut i vannet. Splash! Han redder sauen. Hurra! Bonden har funnet sauen sin. Ha, det må feires! Jesus sier, Gud er akkurat som denne bonden. Han er glad i oss slik som bonden var glad i sauene sine. Ja, Jøsseline, da er det tid for å teste denne gode, gule drikken. Får du til å helle opp i her? Skal jeg se om jeg kan lage en sånn fin... Skal jeg fylle hele? Ja, opp til den kanten der, synes jeg er fint. Sånn. Så skal vi se. Skal vi ta en litt sånn fint? Så er det da å høre med pappa da, om han vil smake. Pappa, vil du smake? Som vi får av. Oi, ja. Nei, der datt pynten av. Ah, ja. Vi var ikke helt heldige med den. Jeg ser at nå må vi faktisk tømme den, for vi skal lage med yoghurt. Ja. Mm. Var det godt, eller? Ja, også så fin farge da. Ja, ikke sant? Mm. Kjempefin. Smakte det, hva smakte det for nå? Godt. Smakte en god del appelsin. Ja. Ja, ikke sant? Kjenner du hva vi har puttet opp i? Bare gode ting, hvertfall. Bare gode ting. Ja, det er honning oppi da. Vi vet jo at du er så glad i det. Du, nå må vi lage en med yoghurt, for den tåler jo vi andre. Og da har vi tatt sånn melonyoghurt som vi skal bruke. Og så har du begynt med appelsinene. Kan du skrelle en til? Ja, jeg skal skynde meg å skrelle en til. Det er litt gøy da når noen har bursdag å finne ut hva de liker. Og jeg har jo vært gift med pappa i veldig, veldig mange år, og jeg har aldri visst at han likte gult best. Har du visst det, du, eller? Jeg kan ikke ta den når den skal ta den. Josefine, har du visst det at pappa har vært glad i gult? Jeg har bare visst hva de andre liker. Så lilla og masse. Ja, at han er så glad i gulfargen. Ikke skjære den. Men du, mens jeg skjærer opp den, kan du ta opp i litt... Det ser ut som du holder på å skjære. Ja, jeg skal være forsiktig, altså. Ok, hvor mange skal jeg ta? Du kan ta... To? Jeg må passe på at det ikke smaker bare ja, yoghurt. Du kan ta fire. Fire, tror jeg du kan ta. Okay. Og så kan du ta opp litt honning.
hvis det er noe igjen. Ellers så kan vi ha melis. Det går an å ha melis også. Det er også veldig godt. Skrap honningen, du. Kanskje det var honning vi skal kjøpe til pappa til bursdagen? Kanskje det. For den er jo helt tom. Ja, ja. Skal vi se. Skal vi skynde oss og så få dette her oppi? Så vi får smake denne typen også. Skal vi se. Sånn. Tror du dette blir bra, eller Synnøve? Nei, Synnøve er ikke så fine. Ja, jeg tror det. Tror du vi må ha oppi noe mer? Vi må ha mer melis. Vi har litt melis i stedet for sukker. Litt er lov. Ok, klar? Jeg tar og ordner melisen, okay. Fordi da kan vi bare... Da er jeg veldig spent på den også. Da har vi glasset klare. Hei, nå blir den søt. Du, ikke for mye. Du, vet du hva? Helge og Arne, de har jo vært sammen og laget Arne-TV denne gangen også om dagens tema. Og det tror jeg vi skal se nå. Skal vi starte den? Start den. Så... Ok, skal vi stoppe. Da skal vi smake den her, og så skal vi smake den litt grann til før vi skal se Arne-TV. Kan du teste, eller ja, teste, vi må ha rent skje oppi også. Kan vi ikke ta den samme? Var den god? Yes! Du, dette må dere prøve hjemme. La gul drikke. Bruk appelsin, så får du deilig smak. Da skal vi skjenke opp og så prøve å pynte. Skjenker det her, og så skal vi lage litt pynt. Da får vi håpe at den ikke detter av nå, så Synnøve skal få oss. Jeg tror det er litt store biter, men det går bra. Ja, du kan ta den lenger, hvis du vil ha den lenger oppi. Neida, det er godt med litt biter oppi. Ja, det spørs om den appelsinen her holder, sånn. Ok, Synnøve, nå er det til deg. Hold ikke miste appelsinen. Så får vi høre hva du syns før Arne-TV begynner. Ja, nå ble det ikke så mye på den, da. Nei, vi får lage litt mer. Den var god. Var den veldig søt? Den var god, jeg bare fikk litt i halsen. Den var veldig god. Så bra. Da har vi testet drikkene våre. Da er det på tide å se Arne og Helge med dagens tema. Så over til Arne-TV. Arne! Hjelp meg før jeg detter meg! Hjelp! Hjelp! Jeg har lett etter Arne, og jeg kan ikke finne han noen sted. Han har ikke sagt hvor han skal gå. Vet du hvor... At du sa at han har... Nei, han har ikke, kan ikke ha gått på øya, og det vet han godt at han ikke får lov til å gå og gjøre alene. Har du sett at han har gått over der? Arne! Herlighet, Arne, hva er det? Henger du her? Du, nå har jeg lett etter deg hele tiden. Veldig lenge. Så henger du her. Trenger du hjelp med noe? Hjelp meg ned! Jeg tror jeg skulle trenge litt hjelp her. Hva verden gjorde du der oppe da? Jeg skulle se på fuglene. Det er to ting jeg vil snakke med deg om. Det ene er at du har ikke sagt hvor du går hen. Og du har ikke lov til å gå på denne øya her alene. Nei, det vet jeg! Ja, og du må høre på hva jeg sier, for dette er litt dumt at du gjør helt alene. Ja, unnskyld. Og så har jeg sagt noe om å klatre i trær. Det har du sagt er greit! Ja, det tror jeg er kjempeviktig at barn gjør, men ikke helt alene på øya. Du så hvordan det gikk? Du, jeg kunne henge der hele natt! Ja, men er du glad for at jeg kom og hentet deg? Tusen takk! Ja, det å henge i et tre om natten,
Det er ikke noe særlig gøy. Så, jeg håper du har lært nå at du må høre på hva jeg sier. Og så må du slutte å henge i trær. Ikke gjør det mer. Nå går vi hjem. Ja, ja. Det er ikke greit for Arne, stakkars. Når han gjør ting som ikke er lov. Nei. Han kunne ha hentenkt der i hele natt. Det var det han var redd for. Ja. Det hadde vært kult. Nei. Stakkars. Ja, nei. Det er bra at vi har noen som redder oss iblant. Ja. Og det er morsomt da, å være noen som redder. Du, nei, vi skal snakke om hyrder. Hyrder, har du sett en hyrde før? Nei, men jeg har sett sånne som går på gård, eller er... Hva da? Sånne bonder. Bønder? Ja. En bonde? Ja, det er jo ganske nærme. Fordi... Hvorfor er det det? De passer på kalkuner. Ja, og sauer. Ja. Kalkuner, ja. Hyrde, kalkunhyrde. Det er altså fordi du har sagt i nyheten at hyrder passer på dyra. Det er det du tenker på. Men det er mer hyrder gjør enn bare passe på. De gir dyra mat. Ja. Og beskytter dem fra rovdyr. Ja. Og passer på at de ikke går seg bort. Ja, egentlig så er det det hyrder gjør. Passer på dyra. Men rovdyr, sier jeg, det er jo litt skummelt. Og tøft. Hvordan dyr er det de måtte passe seg for? Løver, bjørner... Tenk på det, ja. De måtte slåss mot løver. Hvordan våpen var det de brukte? De brukte hyrdestaven sin. Ja, det står det om. Her er jo en slags hyrdestav, da. Den var nok mye lenger. Den var mer sånn. Tenk at de brukte et stokk. Men så hadde de noe annet også, som David brukte mot Goliat. Gud, nei, hva heter slinge? Det? Slinge, ja. I dag, hvis vi hadde hyrder i dag, og gjetere, så hadde de kanskje brukt noe annet. Sverd, pistol. Kanskje det, noe sånt. Jesus beskytter oss mot farlige ting. Hvordan farlige ting er det Jesus beskytter oss mot, da, siden han er vår hyrde? Djevelen. Djevelen? Er han noe farlig, da? Det er det. Men det farligste vi kan oppleve, det er... Å gå bort fra Gud. Det har du vel egentlig helt rett i. Og det er jo det Jesus har hjulpet med oss når han døde og sto opp igjen. Mm. Så å dø og gå bort fra Gud, det er det farligste. Jesus er vår hyrde på den måten. Du, godt sagt... Vel talt, vi hører en sang. Da hører vi Seven, Ti til meg. Solisten er Mathea Celine Løver. Oh, oh, oh.
Da er det tid for hobbyaktivitet. Og som du har hørt i dag, så er temaet «Den gode hyrde». Og den sangen vi hørte akkurat nå, den handler om at Gud er der, og han er tilgjengelig for oss hele tiden. Jesus hører oss og har omsorg for oss. Det er en veldig fin fortelling, det med sauna, Synnøve. På en måte så er jo vi sauna. Det er sånn... Det er ikke på en måte, vi er jo sauna. Vi er sauna. Du, så derfor har vi ull. Vi har ull i mange farger. Sånn ser jo ikke sauer ut, men disse har blitt farget da. Så det har blitt mange fine farger. Og av ull så kan man lage stoff. Og det har jeg gjort her. Her har jeg laget en høne. Det er tova, det heter tova. Og når du skal tove, så trenger du ull. Og så trenger du vann, varmt vann. Og etterpå kaldt vann. Og så trenger du grønnsåpe. Ikke sant, Synnøve? Du har tova litt. Du tova veldig masse når du var liten. Men nå er det lengste til å tova. Egentlig. Det er best å tove med noen, ikke sant? Så ja, det er litt koselig, vanskelig da. Å holde på med det litt alene. Du, vi har klippet ut litt former nå. Bare klippet ut av en... det er sånn litt sånn skjevt hjerte. Som er klippet ut av et sånn lokk. Jeg har allerede laget et hjerte, jeg da. Ja. Ser sånn ut. Og så nå har jeg stappet masse oppi. For det var hullet, jeg klarte ikke å tette den helt. Nei. Så som jeg tenkte, nå skal jeg tove den videre. For selv om jeg har tovet litt, så er det ikke ferdig. Nemlig. Men du, kan du vise litt hvordan vi gjør det nå? Så hvis jeg gir deg litt, for det er sånn at... Jeg vil ha blå. Vil du ha et blått hjerte? Ok. Det er sånn at det er sånne fiber i ulla, som er nesten som sånne hakk. Så hvis du legger ulla forskjellige veier, og så bruker såpe og vann, og gjør sånn, så binder de sammen. Det blir stopp. Jeg synes det. Legger litt sånn tynne strimler forskjellige veier, så du vil ha blått hjerte. Spennende. Blått blod. Du, og så har vi noe. Det er litt gøy da, men vi har også grønnsåpe i såpestykket også. En sånn gammel såpestykke. Det er litt gøy også, egentlig. Du liker nesten bedre å bruke det. Jeg trenger mer. Jeg trenger mer, da. Vi har laget en litt sånn tynn form. Vær så god. Takk. Og da legger du det i forskjellige retninger og pakker inn den der plastikkhjertet. Ser du det? Og det er liksom, det er litt sånn løst i starten, da. Det er ikke helt litt, det er greit å kunne ha noen som kan hjelpe seg. Sånn til det begynner å feste seg ordentlig, så er det litt vanskelig å holde det sammen. Trenger du mer, eller? Nå er formen snart dekt litt til. Jeg prøver å lage litt sånn lange. Sånn. Ja, du er klar til å få vann. Her har vi varmt vann. For det må vi starte med først. Sier det er bra. Og det er jo sånn at vi kan helle grønnsåpe oppi her, men nå har jeg Synnøve lyst til å bruke grønnsåpestykket da. Ja. Så da må du ha litt vann først, og så gnir du litt såpe på. Og hva er det du gjør nå? Kan du fortelle hva du skal gjøre videre nå, Synnøve? Har du nok vann? Ja, ja, masse. Nå skal jeg gni, og gni, og gni. Og gni, og gni, og gni. Og det tar litt sånn tid da. Man må stå og gni, og gni, og gni, og gni. Så kan, hvis det blir kaldt, kan vi ta på litt mer varmt vann. Og når du synes det har blitt liksom et stoff, så skyller vi det i kaldt vann, varmt vann og kaldt vann, så får vi ut såpa, og så blir det enda fastere. For det skal jo bli helt sånn. Nå tok jeg den. Se her. Du, Synnøve. Du har jo masse gode datatips til oss. Ja, ja. Noen av dem er på veldig gode. Ja. Du, da er det på tide å se et datatips igjen. Så, Synnøve, kanskje du skal si fra om det? Ja. Ja. Og i dag så skal jeg ha datatips, og da sier jeg over til dagens datatips. Hei og velkommen til dagens datatips. I dag så er tema skapelsen, og Gud skapte masse forskjellige dyr, som hunder og katter, og blant annet også de dyrene som vi kaller husdyr. Og i henhold til det så har jeg en nettside, som er dagens tips, som heter dyr.no. Og her, den nettsiden her, handler rett og slett om, hvis du har et kjæledyr, som plutselig har bestemt seg for å gå en lang tur, og så har han begått seg bort, så kan du komme inn på nettsiden her, så kan du trykke på «Jeg har mistet et dyr». Eller hvis du har funnet en liten kattunge i garasjen din, og så vil den ikke gå,
så kan du trykke på «Jeg har funnet et dyr». Dette er rett og slett en nettside for dere med, som dere som har lyst til å adoptere et dyr, eller som har funnet et dyr, eller har mistet et dyr. Og da er det masse dere kan gå inn på her. Det er ganske enkelt å finne fram. Store knapper som for eksempel viser «Vis dyr som trenger hjem», eller «Vis dyr som er savnet», så hvis du har mistet katten din for eksempel, kan du trykke på den. Og så kan du, skal vi se, ja, her er det en liste over alle de mange katter. Så kan du skrive for eksempel hva styrart det er, så kjønn det er, og hvor du bor, rett og slett. Det er også noen veldig praktiske knapper her, som hvorfor adoptere, rett og slett. Hvorfor adoptere en gammel katt, i stedet for å gå og kjøpe en nylig kattunge i en eller annen dyreforretning? Eller for eksempel, hvorfor kastrere? Eller rett og slett, hvorfor ID-merke? Og for dere som tenkte at dette var et veldig vanskelig ord, så er det bare å gå inn på siden og gå inn på den knappen, så forklarer de alt veldig bra og ordrett og veldig fint. Ganske bra forklart her. Så det var rett og slett mitt dagens tips til alle dere katt og hund og kanin og rett og slett dyreeiere der ute. Gå inn, selv om dere har et dyr godt på hold, gå inn på denne siden og sjekk det ut. For man kan jo aldri vite når katten har tenkt seg på en litt for lang tur. Rett og slett, jeg sier titlen igjen. www.dyr.no Lykke til, og tilbake til studio. Ja, da er det tid for hilsen for tavla. Det er her det kommer inn hilsene fra dere og tips fra oss, så vi setter veldig pris på meldinger og mailer, og det å møte dere betyr mye for oss. I dag så er det et tips fra oss, og sikkert fra mange andre også, dette her med hjelm. Vi ser veldig mange voksne som ikke bruker hjelm, og jeg må si at det er ikke alltid at jeg er like flink, og det må jeg bli. Og det sier sønnen min også. Husk på hjelm, mamma, sier han. Så derfor har vi en hjelm her i dag. Dette er Josefines hjelm. Og når vi sykler, og hvis det skulle skje en ulykke, og vi ikke har hjelm, så kan det gå ganske galt med hodet vårt. Og det er jo sånn at vi tenker kanskje i voksne, og jeg blir så stygg på håret. Og, men går det galt, så barberer de jo av håret, ikke sant? For å ordne hvis det skjer noe oppi her. Det er jo mye verre da, enn at vi blir litt sånn bustet på håret. Så hjelm. Det er dagens tips fra tavla. Nå skal jeg gå og henge den ved tavla vår. Og mens jeg gjør det, så kan dere se en animasjon. Og den animasjonen, den handler også om den bortkomne sauen. Thank you.
Ja, da står jeg her. Det er jo sånn at vi har temaen «Hvor kom det sammen i dag?» Men så har vi et bursdagbarn også. Og jeg synes han burde få en gave, så jeg har gjemt en gave i kjøleskapet. Nei, ja. Det er noe han er veldig glad i. Oi, alt for meg. Du, Helge, nå er det tid for litt bursdaggave. Mm-hmm. Er dere klare, jenter? En, to, tre! Gratulerer med dagen! Woo! Oi! Du, var ikke det bra? Ananas. Det er jo også noe av det du er veldig glad i. Og vet du hvilken farge den er inne i? Den er gul. Akkurat sånn, håret mitt! Ja, det er sant det var. Fint hår du har. Tusen takk. Det er kjempebeste, jeg vet det. Skal vi kose oss med den, Vida? Ja. Det ble litt dårlig, ikke? Var du litt sånn skuffet? Appelsin, drikke og ananas. Mm. Er det bra? Det er bra. Ventet du på at du skulle få gave nå, eller? Jeg trodde du skulle få en appelsin. Ja. Ja, det ble litt mer. Det er veldig gøy å finne ut hva hver enkelt liker. Og så kan vi gi det som de liker aller best. Og det behøver ikke koste masse penger. Det synes vi er litt kjekt. Du, vi har hatt om den gode hyrde i dag. Og vi har sett så mange fine animasjoner. Og det vet jeg at du liker veldig godt tegneserier og sånn, Helge. Og du har en tegneserie som er yndlingstegneserien din. Kan du, skal vi fortelle det til barna? Ja, vi kan ta Ole Brom. Ole Brom, Ole Brom. Han er kul. Ja. Ole Brom han sier så mye bra ting. Ja. Du, han har jo noen sanger også. Har dere hørt om Ole Brom? Det er jo den, det passer jo bra for selv om det er vår, så snødde det jo en. Og det er sånn, det snør, tiddelibom, det er det det gjør, tiddelibom. Nå snør det mye mer enn før, tiddelibom, og hytte meg til, så kaldt det er, tiddelibom. Jeg kjenner det her, tiddelibom, jeg kjenner det på mine tær, tiddelibom, og hytte meg til. Du, Helge, jeg har funnet med yndlingsboka di. Ja, vil du høre en historie? Og det er Ole Brom. Den her leser du masse, altså. Ja, vil dere høre en? Jeg tror vi må høre en fortelling, altså. Har dere tid, en halvtimes tid, da? En halvtime? Vi må i hvert fall få høre litt, synes jeg. En fortelling eller noe sånt. Det har vært kjempekoselig. Ja vel. Du, er det, hvem fortelling er det du liksom er mest glad i, da? Nei, det er vanskelig å si. Det er så mange. Det er sånn, når man har bursdag, så gjøre noe som den som har bursdag liker. Prøv å finne ut, hvis det er noen i familien din som har bursdag, prøv å finne ut hva den liker aller best, og så kan du gjøre dagen dens helt spesielt. Og det håper jeg du synes nå, Helge, at vi har greid å finne det du liker aller best. Ikke sant? Og det er jo sånn som den gode hyrde, han også vil gjerne være der og gjøre akkurat det som er best for oss. Ikke sant? Og vi kan høre hva han sier. Ja. Og det er viktig å høre hva hyrden vår sier. Ja. Og følge det. Ha det bra. Ha det. Vi ses om en uke, så får vi høre fortellingen din. Ha det.